25 og Luting sin kanal. I dag skal vi spille mer gøy Roblox. Det er en ganske kult map som er Alexander på Roblox. Veldig. Det sier noe! Oi, Kjempegøy map. Nå stopper vi opp igjen. Nei, ikke gå på meg! Jeg død ned. Ok, jeg kommer. Jeg kommer med mamma-kart. Jeg klarer... Nei! Kommer du? Hvis dere ikke har abonnert på kanalen, må du subscribe og Spiderface. Så dere kan si hei til YouTube. Vi to eier jo YouTube-kanalen. Nei. Det var meg. Nei! Nå må vi gå på skinnene. Nei! Folkens, jeg vil at vi skal ha Q&A når vi har fått noen spørsmål inn. Vær så snill å si det i kommentarfeltet hvis dere vil ha det. Men nå stopper på. Sånn. Herregud. Stopper den igjen. Hva er det slags hus som er friend, tror jeg. Folkens, hvis dere vil ha Q&A, Nå må jeg gå og trykke på start. Nei. dere vil ha det, og spørsmål. Nei, det blir ikke frienden min. Nei! Nei! Ikke gå ifra meg! Nei! Nå går vi på skinnene. Ja, hvis du får det og ikke rett ned. Det var vanskelig. Arvin, jeg står oppå hodet ditt, så når du går så går jeg opp. Hei! Jeg tar deg med! Du flyer ikke jo. Hvis du stopper nå, og det lyser rødt på den der, så vet jeg at du skal stoppe den. Nei, ja, jeg vil komme forbi. Men det kan være at det stopper når det er grønt der også, og det vil si at det har stoppet systemet. Vi kommer slengere, da. Det er skitbra. Ja, vi kommer oss lengre bort. Vi holder på å gå imot kjerneblokkene. Så vi egentlig kjører en bakgrunn ned, så ikke flytter seg. Au, jeg skal fotball. Hallo, der er VIP-boksen. Nå har vi fått det faktisk lengre. Hvis vi ikke rører bort til knappene og sånn. Gå i! Du kommer så langt! Jeg kommer tilbake når vi faktisk har fått til det her. I hvert fall kommer så langt. Nå kommer den spesielle delen. Klarer vi oss hjemme her? Nei! Ok, det var meg. Det var meg. Selv om jeg kommer tilbake når vi kommer så langt. Ser ut som at vi feiler igjen. Det var ikke meg. Jeg vet, jeg ser det. Nei, da! Nå må vi få det rett. Jeg synes Warriors. Hva? Ikke så fort før vi...
Shit, ass. Bare ok. Går jeg helt Folkens, med? jeg tror vi må stoppe recordingen her. Ses.